Vill du upp på rummet ditt? Ja. Ska du upp på rummet ditt? Ja. Och ja. Hon pratar så väldigt, vet du. Och ja. Och ja. Ja. Kan du se? Ja. Åh, ja. Så fin. Kan du se mamma? Ja, se mamma då. Mamma? Mamma? Har du lyst til å gå inn på rommet ditt? Ja. Der er rommet ditt, vet du. Der var rommet ditt. Ja. Der var rommet ditt. Der også liker du å være. Ja. Ja, se her, hun kom hit. Ja. Er det der du pleier å sove? Ja. Pleier du å sove oppå der? Ja. Er det ikke natta enda? Nei, er det ikke natta nå?